Han trodde på oss, for vi kunne tro på ham. Jeg kaller dere ikke lenger tjenere. Tjeneren vet ikke hva Herren hans gjør. Jeg kaller dere venner. Jeg har gjort kjent for dere alt jeg har hørt om min far. Dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere og satt dere til å gå ut og bære frukt. En frukt som varer. Da skal far gi dere alt dere ber om i mitt navn. Dette mitt bud til dere. Elsk hverandre. Tema for Impuls 2023 betrodd.